Andre deriverte. Definisjon av andre deriverte. Den andre deriverte til en funksjon I et punkt, det stigningstallet til den første deriverte I punktet. Med andre ord, det stigningstallet til f av x. Altså lik stigningstallet til f av x. Den matematiske tekniske definisjonen av den andre deriverte dette her. Og hvis vi sammenligner med definisjonen av den første deriverte, så ser vi at den eneste forskjellen på dette uttrykket og dette uttrykket det at her det akkurat det samme, bortsett fra at det f derivert av x som I tallet. Så summa summarum, andre deriverte stigningstallet til f av x.